V65-spillet med en omsetning på 4.836.223 hadde Rémy Lamarque som den største favoriten. Han kommer til slutt. Før det skal vi ha fem løp. Aller første V65-løpet så var det en duell mellom nummer 6 Anna Banker og nummer 2 Paparazzi Please. Paparazzi Please, Anna Best i sluttfasen. Han vinner som et fjerde valg og sørger for at utgangsverdien er på 91. 2600 meter skulle traves i V65-2, og nummer 2 Lex Lodney, han var favorittspilt. Han har også et klart seiersgrep her midt i oppløpet, men smygkjørte sjuende valget. Nummer 7, Remsvarten og Vidar Hop, var best til slutt og slår seg forbi i sluttfasen av løpet. Bongen har vært hele 1869 etter to avdelinger. Nummer 5, Seier Gammelspekk, han har galoppert som favoritter to ganger på rad. I dag så er han en strålende gode vinner. Han vinner med et hav av meter ned til de andre. Seier Gammelspekk, favorittspilt. Bongen har vært 2415 når vi er halvveis. Favoritten i den fjerde avdelingen, Alvine Esko, hun stakk til tet. Hun åpnet på 23,6 de første 500 meterne, fikk dempe litt, stikker unna til slutt, og Øyvind Ruttenborg er en glad husk etter at V65-4 er kjørt. Det er også favorittspillerne. Vognen har vært 3424. I V65-5 så var nummer 2 Orlando Piner stor favoritt. Den ble nedkjørt av nummer 6 Beverly BR i den første svingen. Andre valget til Teta, Beverly BR som stikker ifra med punktert skyldkul. Fireårshoppa leverer en 16-tid og står for en helt strålende prestasjon. Asbjørn Tengsareid, Beverly BR imponerer. Ja, det ble en veldig sterk prestasjon, synes jeg. Hun var åpnet veldig raskt bak bilen, og før jeg har åpning og stod på veldig godt mål. Fin hest å låne. Ja, veldig kjekk hest å kjøre. 16-1 ble vinnertiden på henne. Det gikk raskere i V65-finalen, men der var det også rutinerte og gode hester med. Rémy Lamarque, han fikk juling av Teta av nummer 3. Ramos Boy, Lars Amakolle, som var knallgode fra dødens. En Bebby Simone sitter fast, og andre valget Ultimate Lindy avslutter fort, men vinner det gjør altså favoritten Rémy Lamarque i den siste avdelingen. Og da får vi denne komplette V65-rekka. 2-7-5-1. 6 og 2 var de 6 vinnerne. Hadde du disse 6, så får du 10.836 for 6 rette. 5 rette betaler 139. Mange vinnere i dagens dobbelt. Kombinasjonen 6 Beverly BR kombinert med nummer 2 Rémy Lamarque gir en DD-odds på 9,18.